Du skal være modern I dette her, ja. En levende legende og en av pionerene I norsk svartmetall. Nå skal han og andre viktige skikkelser fra samme scene på utstilling på Popsenteret I Oslo. Så inni der skal gitaren din stå. Skal den? Ja, ja. Har du, legger du siste pussene på gitaren, eller? Men snart må både gitarer og andre klenodier være på plass. For nå starter storinnrykket av metalfans fra hele verden til Oslo og Inferno-festivalen. Med håp om å få et lite glimt av de gamle heltene. Lite visste Gylve da han lagde musikk fra gutterommet på Kolbotn på slutten av 80-tallet at norsk svartmetall skulle bli landets største musikalske eksportvare. Med millioner av mennesker over hele kloden som følgere. Jeg tror ikke vi her I Norge skjønner det, hvor stort det da. For det at det jeg kan jo for eksempel ha folk innom butikken fra Japan, Australia, og det kan være folk fra Kina, liksom det hele kloden da, som drar til Norge på grunn av det her, og sparer penger I mange måneder da, for å komme hit. Men utstillingen minner oss også om alle hendelsene på starten av 90-tallet, som tok fokuset vekk fra musikken og over på drap og kirkebranner. Men fans som reiser til Norge for å oppleve denne mannen må reise skuffet hjem. Han planlegger å rømme til skogs I påsken. Nei, jeg stikker. Jeg skygger banen. Drar til Toten og slår av telefonen.